对。Hei alle sammen! Hei! Nå er vi omsider hjemme igjen etter... En alt for lang ferie! Jesus Christ! Vi har vært lenge vekke, men herregud så gøy vi har hatt det, Dennis! Ja. Det har vært... Ser alltid litt rart. Men det er jo litt av, det er jo litt av showet, hæ? Vi har kost oss så til de grader, det har jo dere fått med dere. En stemningsvideo er like rundt hjørnet, men herregud, vi har jo filmet ganske mye i løpet av 6 uker. Så det er veldig mye som skal klippes sammen til en awesome video. Ja. De siste 5 månedene, jeg vet ikke hva som har skjedd de siste 5 månedene. Vi kan i hvert fall være enige om at det siste halvåret her har egentlig bare flytt forbi. Det har gått så sabla fort. Vi har vært over alle høyer. Jeg har 2 turer til Hellas for å hjelpe mennesker på flukt. Vi har reist, vi har gjort så mye greier. Det har vært litt tatt land da nå. Ja, det har vi jo. Var det i år, holdt jeg på å si? Ja, det går helt i sur. Men oppi alt dette kaoset her, så har jo jeg selvfølgelig da glemt å kåre månedens leser. Krise! Det er ikke bra. Det viktigste for meg er jo dere fantastiske lesere, naturlig nok, ellers så kunne jeg ikke drevet med dette her. Og jeg satt altså enormt stor pris på hver og en, og at dere klikker dere inn. Og nå skal vi faktisk kåre 5! Yes. 5! Skal jeg være med? Ja, jeg kan si annet hvert navn. Ok. Jeg har skrevet det på en lapp sånn at Dennis skjønner hva det går i. Wow! Wow. Jeg kjenner igjen alle disse navnene her. Ikke det artig? Ja. Dere... 5 har engasjert dere så mye. Nei, det er veldig varmt her nå. Hva er det? Det ble varmt her nå. Gud, det gikk som om du skrudde på... Det var foss. Foss jo her nå. Du er veldig skitten på den kjøkken nå. Ja, jeg har brukt den i en uke. Du har ikke det første gang jeg ser jeg bruker den. Ja, men det er som den... Fant du den skitten til å skru på den liksom? Finn den valgt. Ok, så vi bare går i gang. Da har vi... Gleden av! Åh! Gratulerer! Ingelin Kolfes! Da har vi... Janne Bodin! Så har vi... Anne Rød! Og så har vi... Stine! Hurra for dere fantastiske lesere! Han bjeffer! Ja, du er med på å si gratulerer. Fantastisk, folkens! Ja, da bjeffer han. Eller det. Han tror han har fått å gjøre det. Tusen hjertelig takk for dette engasjementet. Setter så jækla stor pris på det. Nå vil jeg at dere skal sende meg en liten melding i innboksen på Facebook eller en mail. Så skal jeg få noen adresser for dere, for det kommer altså noen sinnssykt digge goodiebags your way. Det er jeg som har valgt ut absolutt alltid det, så det er garantert noe bra. Nå liker jeg, så du nesten min begynte å vokse der. Jeg så ikke det, men... Det var noe vi skulle visst hvordan vi kunne redigere inn en sånn der... Vi må bli bedre på redigering. Uansett, tusen hjertelig takk, og til alle dere andre, fantastisk at dere klikker dere inn, at dere er her, at dere heier på oss. Vi elsker dere, vi. Jeg er ganske glad i dere. Vi er det. Okay. Satan, det er så varmt her! Ja, men satan, det er jo kroppskontakt, det er jo varmt. Ja, men hvor varm er du? Hvor varm er du? Det er jo du som... Ja, det kan godt være. Ok, folkens, da vil vi bare ønske dere en veldig fin dag. Ok, ha det! Så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!